tusen takk. Det var veldig, veldig, veldig hyggelig. Det jo veldig spesielt I år, for denne prisen her deler jeg med så mange. Den har blitt... Vi så mange som har blitt nominert for denne forestillingen. Og derfor så det så ja, spesielt. Først så vil jeg jo selvfølgelig gjerne takke Trøndelag Teater. Det et fantastisk sted å jobbe på. Man kommer opp, man føler seg så trygg og så ja, vel tatt imot. Det så lett å bli kreativ der. Det så lett å ja, få I gang det man vil. Jeg skulle virkelig egentlig ønske at alle bare sto her fra Trøndelag Teater, for det føles veldig ut som dette her noe vi har laget sammen. Så tusen hjertelig takk til dere, alle sammen, inspisient og til suffler og til lyd og alle sammen egentlig. Så vil jeg gjerne si tusen takk til Kristian Seltun, teatersjef, som har ja, satsa på meg gang etter gang. Det var der jeg debuterte, og det var veldig, veldig fint. Og Kristian gir meg tillit til å gjøre hva jeg vil. Og jeg kan foreslå en tekst som glassmenageriet, megastøvet, absolutt ikke hipp, og bare komme der og kline til. Ikke noe spørsmål ved det. Det veldig, veldig ja, flott. Og så vil jeg gjerne takke Elisabeth Hansen, dramaturg, som har ja, vært med hver gang jeg har vært her oppe, og nå fortsetter å være en veldig bra samarbeidspartner. Tusen takk til Elisabeth, og jeg skal prøve å være rask. Det bare så innmari mange som jeg så glad I der oppe, og tusen takk til Eivind Myhr, en lysdesigner. Fantastisk å jobbe med han. Tusen hjertelig takk til alle skuespillerne. Anne Krigsvall, du kom opp og reddet hele showet da Hildegunn ikke kunne bli med. Det var helt fantastisk å jobbe med deg. Du helt utrolig deilig og raus. Tusen takk til Ragne Grande, som jeg har gått på skole med, som jeg bare absolutt elsker å jobbe sammen med. Tusen takk til Jon Lockert som ble igjen og ikke dro på Kio og skulle gå på teaterskole og alt det der. Takk for det, og tusen takk til Vetle. Jeg elsker å jobbe med deg også, og det blir gøy fremover. Herregud, så fin du Tusen hjertelig takk til, Hans Henriksen. Jeg må jo bare si det, for det første gang jeg mottar en pris. Og Hans Henriksen, regi... Linja på Kio. Fy faen, så jævlig bra. Dere Runar, Cecilia, Laura, alle sammen. Jeg så heldig. Det kanskje derfor jeg står her nå. Hjertelig takk. Og sist, men ikke minst, tusen hjertelig takk til min elskede samboer, Nia Damarell, som jeg elsker, og som et av en av de beste scenografene jeg vet om. Tusen takk.